Nettavisen Oslo Grand Prix er kun en drøy måned unna, søndag 12. juni. Vi nærmer oss å begynne å få noen hester på plass, og vi skal faktisk lansere og invitere dagens første utøver til Nettavisen Oslo Grand Prix. Han kommer her. Da har jeg gleden av å invitere Kanadas beste hest de to siste årene, Perfetto, med sin norske trener og kust Dagfinn Henningsen til Nettavisen Oslo Grand Prix. Velkommen til Bjerke, Dagfinn. Hjertelig takk. Du er i Norge. Hva har skjedd? Og jeg måtte hjem på noen familieopplegg, så jeg er hjemme noen få dager og drar igjen i morgen. Da passet det veldig bra at du kunne komme innom. Du er allerede klar for Eliteloppet, en av de 10 som er klare der. Nå er du den første til Nettavisen Oslo Grand Prix. Hvordan føles det for en gutt som er oppvokst ikke så langt herfra? Det er jo helt uvirkelig, egentlig, sånn sett. Det er jo ikke noe vi har hatt i baktankene sånn, med det første, men nå er vi her, så det blir moro. Perfetto, en veldig slitesterk og tøff hest som etter det jeg har sett takler de aller meste i et løp. Han er veldig all-round. Du kan kjøre sånn som du vil egentlig. Han er sterk og tåler å få en trøkk, så det vi får se. Vi må ha litt tur også, selvfølgelig. Han er 7 år, startet 91 ganger, 53 av dem på trippel, 25 er seire. Han konkurrerer mot, som vi så på introen her, og i Maple Leaf Trot mot blant annet to Elitelopps aktuelle hester. Beads, som skal prøve seg på onsdag. Back of the Neck, som også er klar. De var i slakne felt, begge to. Og Atlanta var vel det også? Ja, han var utrolig bra den dagen. Han overrasket de fleste som var der og så på, tror jeg. Så det blir spennende, det er ikke noe tvil om. Det er 3 uker til Eliteloppet. Hva skjer frem mot det? Nei, nå skal vi hjem i morgen, og vi skal ta en start til nå før Eliteloppet, bare for å ha han klar. Vi kommer til å kjøre veldig, bare for å gjøre den klar, ikke noe bias-kjøring. Så vi skal bare få han klar til vi skal dra. Hvordan tror du han kommer til å takle banene her i Skandinavia? Det tror jeg går fint. Jeg synes banene her er hakket bedre når det kommer til 1000-metersbaner, så det tror jeg han gjør fint. Han er veldig taktisk av seg, så det tror jeg han takler fint. Vi gleder oss til å se han, både på Eliteloppet og ikke minst her på Bjerke søndag 12. juni. Takk skal du ha, og velkommen. Takk skal du ha. Dagfinn Henriksen og Perfetto, den første hesten klar til Nettavisen Oslo Grand Prix.